helt tydelig at han ikke hadde lyst inn der. Dette Hawk Horsemanship. Ja, nå skal jeg ha en privattime med en eier som sliter med å få lastet hesten sin. Så skal jeg se om jeg finner eieren av hesten, og så se om ikke jeg kan hjelpe dem med det. Hei sann! Det er kammercrew også. Ja. Det er du jeg har snakket med, er det ikke det? Ja. Hei. Maria. Håk. Ja. Litt rask. Ja. Det var grisig, men det Hvor var ganske greit inn når jeg kjøpte han, men så plutselig så vil han ikke lenger. lenge har du hatt den da? Siden desember. Ja, ok. Januar. Hvor gammel er han? 13. Kan jeg se deg laste en gang? Ja. Han kommer liksom bare til å gå til siden og sånn, og Ok, ja. han blir litt sånn stresset. Jeg tror kanskje han er blitt sånn etter at jeg hentet han, så kommer det. Hadde vi en veldig smal henger, og han er jo veldig ikke smal. Ja. Så jeg tror han har fått litt skrekken lettere. Han velta rundt i den hengeren som bare det. Ok. Ja, det var helt tydelig at han ikke hadde lyst inn der. Ok, hva tenker du at jeg skal gjøre nå? Har du noen idé? Nei, jeg tenkte kanskje vi kunne trylle litt. Ok. Neida. Jeg tryller kan jeg ikke, men... Jeg har jo så dårlig bein på dette her. Ok. Han har et problem med det, men jeg tror han har hatt en litt dårlig erfaring når vi kjørte han hjem hit. Ja. Han har gått rett inn de første 3 gangene, Ja. og så skulle vi reise, og så var det ikke snakk om, plutselig. Så Ja. Ok, det første jeg tenker jeg gjør, jeg hiver på noe annet verktøy. Godt verktøy i halve jobben er noe som heter. Hvis du ser her, vanlig grime, den fordeler bare trykket utover, sånn at det er vanskelig for hesten å kjenne hvor det trykker. Pluss at det er mye lettere å lene seg på. Det er mye bedre å lene seg på et sånt press enn et sånt press. Ja. Og det er det taugrima gjør. Taugrima gjør det lett å ikke lene seg på. Den er full av knuter som gjør at den blir det vi kaller for skarp. Ikke sant? den er litt strengere. Riktig. Det blir egentlig som et skarpere bitt, ikke sant? At hesten har mer lyst til å flytte seg for et skarpere bitt. Når jeg drar her, så ser du det er knuter som presser rundt på forskjellige triggerpunkter, og det letter for hesten å ville flytte seg vekk ifra det. Det vi ønsker å oppnå er at hesten skal kunne flytte seg for grime, alle mulige retninger, opp, ned, høyre, venstre, fremover og bakover. Når jeg drar her, så vil jeg slippe i det hesten tenker bakover. Så det er jo helt tydelig at hesten svarer dårlig bare på grime, ikke sant? Og tenk deg vanskelighetsgraden med en henger. Det er jo å øke vanskelighetsgraden når hesten ikke kan gjøre det uten henger. Kan i hvert fall ikke gjøre det med henger, ikke sant? Bra, ja. Bra, flott. Ja. Du har tatt med deg litt niste, ser jeg. Det viktigste for meg er at jeg vil ha tillit. Jeg vil ikke at hesten skal bli redd for meg, ikke sant? Og det vil si bare noe så enkelt som å dra i grima. Kan ikke slutte å dra den retningen vi drar, før ting er riktig. Bra, der ja. Så når jeg drar i grima, hvor langt jeg drar, det er egentlig opp til hesten da. Hvis du gir meg hånda di. Så i det punktet hvor du gir meg noe, da slipper jeg. Og hvis du holder igjen, eller du stopper der, så vil jeg bare ha 1 millimeter til herifra. Gi meg litt annet. Gi meg noe. Bare gi mot meg. Der. Det er alt jeg trenger. Så det er opp til han, liksom. Hvis han merker at der gjør det vondt, da gir meg 1 millimeter, så er det greit. Så for meg så er det egentlig ganske tydelig at bra. At hesten egentlig ikke forstår grime. Bra. Ikke kan det godt nok. Ikke i min verden. Bra, flott. Og hvis ikke den virker, det er vårt viktigste verktøy, ikke sant? På bakken så er grima vårt viktigste verktøy. Da begynner vi å slite, i hvert fall når vi øker til ting som hesten er redd for. Sånn. Så vi trener ett øye om gangen. Hestens øyer henger jo ikke sammen. Det du lærer han på det ene øyet, det har han klart på det andre. Så vi trener ett og ett øye før vi trener de begge sammen. Sånn, dette er som en hestehale. Jeg vil bare kose. Bra, flott. Nydelig. Over hele kroppen.
Da er vi sånn, dette betyr ingenting. Flott. Ja, der kom det noe. Så jeg puster, jeg slapper av, jeg har lav puls. Men det er feil svar. Fortsetter til det er riktig. Sånn, vi ser etter et tegn. Skal vi se. Der kommer det ene tegnet. Flott. Bakbeinet. Nydelig. Det er bra. Der kommer andre tegnet. Slikking og tygging. Så det vi lærer hesten er jo egentlig at det som er naturen hans å løpe fra alt, det er feil. Det er det du er født til å gjøre, det er ikke det du skal gjøre. Så først jeg vil ta kontroll på er bakparten. Hvis jeg ber den bakparten om å gå vekk, så må den vekk. Det må jeg kunne styre. Alt med å få hesten inn på henger er jo om å styre hesten inn dit. Ja. Bra. Så ingenting er perfekt ennå, men det er ikke det vi krever. Vi krever jo bare ut ifra hvor hesten er, ikke sant? Sånn, tar vi andre siden også. Den har vi ikke sett på enda. Her, vekk med den. Bra, flott. Og som regel er den siden som er minst ødelagt av mennesker, lettest å jobbe med. Og det er fordi folk alltid leier på den siden, går på fra den siden, og så videre, og så videre. Alt utstyr hives på fra den siden. Bra, ja. Da kan du få komme inn. Hvor dere peker. 1. Bra. Flytte bakvendt. Så det at hesten er sånn heit og stresser og sånne ting, det er noe som vil gå vekk etter hvert når hesten skjønner hva tingene er. Akkurat nå så er jo alt skummelt, det er jo hestens utgangspunkt. Alt er skummelt og farlig. Når vi kommer på hengeren da, så jeg ønsker ikke å leie hesten inn. Jeg synes det er en farlig situasjon. Sender han inn da? Ja. Jeg synes det er livsfarlig å labbe med et dyr på 500 til et tonn, ikke sant? Inn på en liten greie med en stålbom foran som ikke flytter seg. Det er jo ikke trygt akkurat. Nei, og hester som regel, hvis de blir redd for et eller annet, så løper de fremover. Og da har du liksom 500 kilo i fart der, og så har du en stålbom foran der, og det er dårlig tegn, liksom. Ja, mye lettere, men det som er jo problemet med han er at han så fort han er på hengeren, så kan han begynne å bykse ut igjen. Ja. Eller, det er ikke sånn veldig sånn som du ser på video, men spesielt når man skal laste han av, da. Ja, så men jeg må liksom gjøre det litt rått nå i begynnelsen for å bare ha nok motivasjon hos hesten til å finne en løsning. Og hvor rå er, det kommer helt an på hesten. Jeg er akkurat så rå som må til for at hesten skal ønske det. Aldri råere. Så det er, har du en veldig følsom hest, så trenger du ikke være så rå. Han må ha akkurat den dosa her for å ønske å finne en utvei, ikke sant? For du ser, rygginga hans er ikke liksom hjelp, det er... ja, ikke sant? Bra, ja, da kan du få lov til å komme. La oss gå hen og se på hengeren. Sånn, gå der jeg peker. 1, 2, bra. Bra, redselslyder, ja. Bra. Sånn. Bra. Da skal du få lov til å gå vekk, men jeg sender deg vekk. Nå er det slutt på å løpe vekk selv fordi at du vil det. Bra. Kan du hen og kikke på hengeren her? Bra. Nei, jeg har ikke bedt deg gå vekk. 1, 2. Bra. Sånn, ja. Alltid fortsette til det er riktig. Så du så nå hesten dro meg ganske langt vekk fra hengeren, men det har ingenting å si. Jeg fortsatte bare ga samme kommando. Og nå er jeg på det vanskelige, ikke sant? Bra. Bra. Der, ja. Slikking og tygging, avslappning rundt hengeren. Bra, det var det vi ville. Du er ikke så dum, hæ? Sånn, ja. Slapp av, får det ut. Ja. Nå har hesten valget mellom hengeren eller meg. Og jeg vil ikke. Bra. Jeg vil ikke være den som blir løpt ned. Det blir farlig.
Bra, se her, nydelig. Fremdeles litt nærme meg, men så avslappet. Sånn, ja. Ja. Bra. Gå der jeg peker. Der. Flott. Vekk med bakparten din. Der, ja. Tusen takk, det var det jeg ville ha. Ja. Så hesten har en indre fight med seg selv akkurat nå. Så grunnen til at hesten gjør det han gjør, jeg vet ikke hva som har skjedd. Ting skjer fort, som sagt, denne hesten her lærer fort, fordi at han er heit. Men den er ikke vant til å bruke huet bra. Så for han så er verden 1000 ting. Han føler det er 1000 stimulus, ikke sant? Som påvirker hjernen hans, som ber han om å gjøre noe samtidig. For at alt, til og med den busken der, sier han skal gjøre noe, ikke sant? Det er sånn han føler det. Ta et kikk på leppa hans. Er ikke den bedre enn det han var når vi begynte, så vet ikke jeg. Ja, den er jo slapp. Den var jo pinnestiv i stad. Bra. Sånn, ja. Nå skal vi jobbe med lysta og motivasjonen hans. Sånn. Så vi gjør nå. Vi begynner å skape jobb på utsida og hvile på innsida. Og så styrker vi kommandoene våre hele tiden, sånn som vi har gjort, men nå blir det mer intenst. Sånn, gå vekk. Gå vekk her. Der, ja. Gå vekk. Sånn. Sånn. Bare la oss stå litt. Kan vi gjøre det sammen? Vekk med bakpart. Bra. Gå der jeg peker. Bra. Vekk med bakpart. Gå der jeg peker. Bra. Legg merke til at hesten hviler beinet inn på der. Ikke ut nå. Bra. Rett mot hengeren. Kom, bare kom. Ja, bare kom igjen. Bare gå. Ja, flott. Rett innpå. Full fart. Smatt og full fart. Full fart inn. Kom igjen. Ja. Litt til. Kom igjen. Ja, sånn ja. Kos, kos, kos. Gratulerer. Det er dritbra jobba. Herregud, så gøy! Mestringsfølelse. Ja, men det er bra jobba. Det var mye omstilling på alt på en gang, hæ? Ja. Men en helt annen måte å jobbe hest på. Men det går Men det var en helt annen måte å jobbe hest på. Det er en mye gøyere måte å jobbe hest på. Så gøy da. For det er ikke så tvang. Nei, det er frivillig tvang som jeg kaller det. Hesten kan velge selv. Ja, og så er det jo. Da er nok en fornøyd hesteier. Har igjen en hest som kan gå på henger. Og min jobb her er forhåpentligvis over. Jeg ønsker deg lykke til fremover. Ønsker du et bedre forhold til hesten din? Eller ønsker du hjelp med et spesifikt problem? La Hawk Horsemanship hjelpe deg. Vi tilbyr privattimer, og du kan samle vennene dine for rabatterte gruppetimer. Vi tilbyr både dag- og helgekurs. Eller sett hesten din i trening og la oss klargjøre hesten din. Få hesten du alltid har drømt om, med Hawk Horsemanship.